Ahmed. Vi har ringt deg også. Nei, det tror jeg. Anne Lindmo, nå er det nok. Nå er det nok. Jeg tror jeg har ringt Jørnes Josef også. Nei, på veggen. Silence! Ja. Da står det... Og de holder ikke kjeft om man gjør det engang. Hei, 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 hei! Nå er det nok! Nå er det faen nok! Med den jævla pratingen av deg! Nå ble gnomen sur, så...